Halleluja, spiseforstyrrelser. Dette er vel den videoen jeg har blitt bedt om å lage flest ganger. Det var en eller annen video hvor jeg sa at spiseforstyrrelser ikke handler om mat. Helt siden det så har jeg fått tonnevis av requests, henvendelser, ønsker om at jeg skal lage denne videoen. Nå gjør jeg det endelig, og dette er et såpass sensitivt emne at jeg er litt sånn... Jeg har tenkt på denne videoen en del uker da. Det er ikke noe at jeg bare satt meg ned og bare, ja, nå skal vi snakke om spiseforstyrrelser. Den har jeg på en måte gått gjennom i hodet mitt så mange ganger. Disclaimer først, jeg er ingen psykolog, jeg er ikke terapeut, jeg har ingen bakgrunn innen den type arbeid. Jeg er bare en person som har slet med spiseforstyrrelser i 12-15 år. Og mener at dette er et emne som vi burde snakke om, og fordi jeg har fått så mange ønsker om at jeg skal snakke om det, så gjør jeg det. Dette er rett og slett min erfaring, mine tanker og mine et eller annet. Og så beklager jeg for sånn der kling, kling, kling og i bakgrunnen. Det er bare Veggie som sitter der. Jeg får på en måte ikke gjort noe med det. Hun bare er med. Bare lat som hun ikke er der, hvis det er mulig. Jeg tror ikke det er mulig, for hun er veldig høylytt. Jeg er veldig sikker på at dette kun blir del 1, og at jeg kommer til å snakke om andre ting, som for eksempel body dysmorphia, som jeg ikke har noen annen som er på norsk, og ulike typer spiseforstyrrelser som ikke nødvendigvis jeg har så god erfaring med, men som dere har ønsket at jeg skal snakke om, fordi det er tabu, eller det er folk som ikke vet om det, det er folk som tenker at det er ikke en spiseforstyrrelse. Så dette blir, jeg antar, mine erfaringer, en liten introduksjon, og så får vi rett og slett bare ta det som det kommer. Det kan også hende at til slutt at jeg tar en liten sånn Q&A hvor jeg svarer på spørsmål. Hvis dere har spørsmål, så legg de der nede. Så kan jeg kanskje ta det helt til slutt. Jeg er ikke helt sikker på hvor denne veien fører. Jeg vet bare at denne videoen er nøye planlagt, og jeg vet hva jeg skal si, og for en gang skyld ha manus. Men hvor veien går videre, og hva jeg kanskje snakker om i neste video, jeg vet ikke. Jeg håper disse videoene på en måte kan bringe dere noe positivt, eller som en trøst. Kanskje det som en, hei, dere er faktisk ikke alene, det er veldig, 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 veldig mange av oss. Mange flere enn det man tror. Det er en selvfølge, ikke se denne videoen hvis du blir trigget av det, og snakke om spiseforstyrrelser, eller høre om den type ting. Og så bare setter vi i gang. Det er selvfølgelig veldig mange ulike spiseforstyrrelser, sannsynligvis veldig mange flere typer enn det man er klar med. Det er på en måte ikke bare anoreksi og bulimi. Det er en hel megareksi, er det det heter? Dette må jeg lese meg på. Jeg kan mest om bulimi og anoreksi. Den typen jeg hadde var definitivt anoreksi. Det var oppkast inn i bildet i min historie, men hele spiseforstyrrelsen min handlet om det å kontrollere hva jeg tok inn og spise minst mulig. Jeg husker første gang jeg merket at dette med vekt og kropp var en ting. Jeg sto på ballevekten og veide 4 kilo mer enn min venninne, som var et hode lavere enn meg. Men jeg var 9 år, og jeg forsto ikke tingene, men jeg husker fortsatt at jeg så dette tallet, 34, og tenkte, oh my god, jeg er stor, her må noe gjøres. 9 år. Ikk. For å prøve å beskrive hvordan det er å leve med en spiseforstyrrelse, det er litt vanskelig. Men det å leve med en spiseforstyrrelse hver dag, er som å leve i konstant krig med egen kropp. Det blir på en måte et tydelig skille mellom deg selv, hodet ditt, tankene dine, og kroppen din. Den blir en fiende, den er ikke bra nok, den må endres. Det blir rett og slett et helt klart skille som er helt absurd å tenke på når man kommer så langt at man faktisk skjønner at de to tingene henger sammen. Men dette skillet er ekstremt tydelig, og du er rett og slett, du hater din egen kropp. Det er en egen entitet. Unnskyld, jeg er visst analfabet i dag. Men kroppen din er din fiende, den er ikke bra nok, og den må endres for at du skal kunne være et godt nok menneske. Du kobler på en måte ikke den at det at kroppen din ser perfekt ut har ingenting med hvordan, eller hvorvidt du er et bra menneske eller ikke. Den kobler du ikke når du er midt i spisehelvete. Bare jeg får den perfekte kroppen, bare jeg når lykketallet, så vil alt endre seg. Alt vil bli perfekt. Nei. Så det å forklare en vanlig dag, når man er på en måte midt i spisehelvete, i hvert fall for min del. Dagen min startet alltid med å våkne, åpenbart, og gå til gangen der jeg hadde sånn stort kroppsspeil. Og det jeg så i speilet, det første jeg så, det avgjør hele dagen min. Hvis jeg så noe som jeg var noe, jeg snakker om kroppen min som er noe. Hvis jeg så meg selv og tenkte, ok, greit, da kom hele dagen til å være ok. Som regel så jeg meg selv og tenkte, og da var hele dagen ødelagt. Den bare ble helt svart. Og det er så rart å tenke på nå at det første du ser i speilet bare, så vet du hvordan resten av dagen kommer til å bli.
merkelig å se tilbake, men sånn var det. I den verste perioden så prøvde jeg så mye rart. Jeg var veldig aktiv på nett. Jeg deltok mye i sånn diskusjonsforum, og det var, altså på nettet du kan finne så mye dritt, ikke gjør det. Men det er virkelig et samfunn som jeg ble en stor del av. Jeg hadde faktisk en nettside som var ganske populær. Jeg håper den er borte. Kan du være stille? Hei. Nå ble det veldig voksen, eller dyrsomt. Hei, hva vil du? Du sier hei. Si hei. Beklager. En ting som jeg prøvde som var litt merkelig, og som jeg ikke aner om har noen... Jeg vet ikke om det har noe for seg i det hele tatt, men det var i hvert fall en veldig populær greie i dette samfunnet. Det var jo 200, 400, 600, 800 og 1000 kalorier. Jeg lurer på om du begynte på null, noen begynte på null, slik at du hadde da dager, den ene dagen så spiste du ingenting, dag nummer to spiste du 200 kalorier, 4, 6, 8, 10, og så gikk du da ned på 8, 6. Jeg har ingen anelse hvor denne dieten kom fra, jeg har ingen anelse hvorfor jeg tenkte at det var en god idé. Men igjen, jeg gjorde og tenkte mye i den perioden som ikke gir så mye mening. Jeg drakk også saltvann, det var igjen, jeg vet ikke om det har noe for seg. Jeg blandet salt i vann, drakk det, og det bare flushet gjennom, og det skulle gjøre et eller annet positivt. Jeg spiste kun gelé i ukevis, som var sånn nullkaloris gelé. Og det husker jeg fikk på en butikk, hvor jeg gikk helt til den butikken, jeg tror det var en time å gå eller sånn. Og jeg kjøpte helt kalorifri gelé. Spennende, spennende kosthold. Så er det da tallet. Fordi, i hvert fall for min del, så unnskyld. Jeg vet at veldig mange finner seg dette magiske tallet, dette rett og slett store, fantastiske, magiske tallet, hvor du tenker at hvis jeg kommer dit, så blir livet mitt perfekt, hvis jeg bare kommer dit, så kommer alt til å bli bra, jeg kommer til å være lykkelig, la de da de da. Du blir helt, helt besatt av det tallet, og det er på en måte alt som kverner rundt i hodet ditt, er dette tallet å nå dit. Jeg vet at tall, og det nevne tall kan være veldig triggende, så jeg skal ikke nevne mitt tall. Men det begynte på 4. Og da jeg bestemte meg for at nok var nok, nå vil jeg ut, så var jeg en kilo unna det tallet. Var jeg noe lykkeligere enn det jeg var da jeg var 50 noe? Nei. Spiseforstyrrelser har ikke noe med mat å gjøre. Det er ikke maten som er nøkkelen, det er ikke maten som er... den er viktig, men spiseforstyrrelser, slik jeg ser det, handler 100% om det at du mangler kontroll på noe annet i livet ditt. Det er et eller annet som ikke er som det skal, og derfor så bruker du kontrollen på mat, inntak. Spiseforstyrrelsen blir på en måte en beskyttelsesmekanisme eller en overlevelsesmekanisme. Og igjen, jeg beklager. Det er veldig vanskelig å sette fingeren eksakt på hvorfor man har en spiseforstyrrelse. Det er på en måte ofte så kompleks at man selv og alene ikke vil klare å nøste sammen det og på en måte finne ut av det. Der trenger man som regel hjelp av en terapeut, en psykolog som er flink til å på en måte komme til roten av problemet. Det er en ting jeg synes er veldig viktig og som jeg har tenkt mye på, gjennom årene, og det var noe jeg lærte av en psykolog. Det handlet da om depresjon, men jeg synes absolutt at det kan ha noe med spiseforstyrrelser å gjøre også. Han sa det at ikke tenk så mye på hva som er grunnen, fordi da blir dette med hvorfor er jeg deprimert, hvorfor har jeg det jævlig, det blir en tvangstanke, og du blir så besatt av å prøve å finne ut hvorfor at du senker bedringsveien. Gir etter mening. Det å tenke på hvorfor, hvorfor, hvorfor er ikke sunt, det trenger ikke nødvendigvis å være en spesifikk ting, og det er ofte så komplisert at prøv å unngå det å sette deg ned, liksom, hvorfor har jeg det sånn, hvorfor, hvorfor, hvorfor? Fordi den tvangstanken er mer destruktiv enn den er positiv. Nettopp fordi det ikke handler om mat, så er dette med overvåkning eller innleggelse, hvor du blir overvåket og på en måte tvangsforet. Kun det alene ser jeg på som ikke spesielt konstruktivt. Derfor er jeg ikke veldig positiv til disse behandlingsstedene som kun fokuserer på maten, som kun handler om nå skal du spise, her er en kostholdsplan, spis, spis, spis. Hvis du kun gjør det, så kommer du ingen vei. Dette er min mening. Jeg mener absolutt at hvis man skal ha den type innleggelse eller den type behandling, så må man ha effektiv behandling hos en psykolog i tillegg samtidig. Det nytter ikke å sette en person og, ja, nå skal du spise 4 ganger om dagen, når den personen omtrent ikke har spist noe på 4 uker. Det nytter ikke, det vil ikke føre til noe som helst. Det er i hvert fall min mening. Når det gjelder det å bli frisk, så er det en ting som er veldig viktig, og det er det at du og du alene er den eneste som kan bestemme deg for, eller som kan få deg ut av spisehelvetet. Den eneste som kan sende deg på veien til bedring, er deg selv.
Om du ikke bestemmer deg for å gå 100% inn i et bedre liv og vekk fra denne kontrollen, så vil ikke bedring fungere slik jeg ser det. Det en utrolig vanskelig avgjørelse å på en måte bestemme seg for at nok nok, nå skal jeg ut. Fordi du gir opp en kontroll som styrer hele livet ditt. Du gir opp på en måte fokus eller senter i livet ditt, og du gir opp dette med tall. Jeg husker det at spesielt dette med å ikke ha et tall å forholde seg til, ikke ha et tall som bestemte hele livet mitt, var ufattelig vanskelig. Du blir helt sånn, ja, men hva skal jeg gjøre nå? Det jo hele, hva skal jeg gjøre uten det tallet som guider meg videre? Den ufattelig vanskelig å gi slipp på, men det en person som kan klare det, eller som kan få deg ut, og det deg selv, og du nødt til å gå inn i det 100%. Det også viktig å være ærlig med seg selv, se realiteten, se situasjonen for den den og si at dette går ikke, jeg kommer ikke til å bli lykkelig, jeg kommer ikke til å klare å leve et normalt liv eller ha det bra, hvis jeg fortsetter nedover denne veien. Og du på en måte nødt til å se deg selv i speilet og innse det at shit, dette ikke bra. Og akkurat den delen kjempevanskelig, men det absolutt mulig. Det på en måte en bryter som du har innerst inne i deg selv, en bryter som på en måte nå det nok, jeg fortjener bedre bryter, og den eneste som kan trykke på den bryteren deg selv. Og det går andre veien også. Du kan ikke tvinge et menneske til å bli frisk, du kan ikke tvinge et menneske til å gi opp den kontrollen, eller bestemme seg for å bli frisk, eller ta den rette veien. Du kan absolutt hjelpe og veilede og støtte mennesker som vil ut, men du kan ikke ta avgjørelsen for dem, og du kan ikke tvinge noen til å bli frisk fra den sykdommen, fordi den såpass altoppslukende, og den på en måte hele livet. Så dessverre så det sånn, slik jeg ser det. For min del så bestemte jeg meg rett og slett bare for, det var en dag jeg husker hvor jeg jobbet, jeg husker mailen jeg sendte til moren min, jeg husker dagen godt. Og det var på en måte bare, ok, nå klarer jeg ikke mer. Nå det nok. Dette går ikke. Mm. Så jeg sendte en mail til moren min og sa det at badevekta må ut av huset. Og jeg husker fortsatt mailen jeg fikk tilbake. Den startet med beklager at vi ikke har skjønt at du har en spiseforstyrrelse. Deretter så begynte jeg på veien. Og det var en lang vei. Den var treg. Det var veldig mye svinger. Og et problem var at jeg ble ikke tatt alvorlig fordi jeg var normalvektig. Dette kanskje ikke allmenn info, men 75% omtrent av de som sliter med spiseforstyrrelser normalvektige. Og da blir man selvfølgelig ikke tatt alvorlig, dessverre. Helsevesenet sånn at hvis man ser en person som ser ok ut, til tross for at hun inntar 100 kalorier om dagen, så blir man ikke tatt alvorlig, og det et kjempeproblem. Jeg prøvde noe terapi, jeg prøvde flere ulike typer terapi, jeg prøvde til og med hypnoterapi, som hypnose. Jeg gikk inn i en sånn, ok, nå det meg, og nå skal jeg få orden på dette. Det var veldig mye meditasjon, det var mye refleksjon, jeg leste masse, jeg snakket med mange mennesker, og jeg husker ikke konkret hva det var som gjorde at det sa stopp. Men jeg husker hvilken situasjon jeg var i, og jeg husker hvilket kjæresteforhold jeg var i, og jeg husker hva det gjorde med meg, og jeg tror nok absolutt at det, jeg vet at det hadde mye med saken å gjøre, hvor jeg rett og slett, nå orker jeg ikke mer, fordi nå blir jeg sprøv. Og jeg vet jeg smiler og ler, som kanskje for mange av dere litt rart, men jeg tenker at dette et såpass sensitivt ende som jeg må rett og slett lysne det litt opp for å ikke bare sitte her og begynne å grine og snakke om hvor grusomt det var. Men det var grusomt, det må jeg legge vekk på. Det var ufattelig vanskelig igjen, dette med tallet og ikke ha det å forholde seg til var et helvete. Men det var, som sagt, denne bryteren hvor jeg bare, nei, dette går ikke, stopp. Tror jeg at man noensinne blir 100% frisk? Nei. Jeg tror ikke spiseforstyrrelser noe man kommer 110% paradise til, 100% ut av. Jeg tror rett og slett, som min venninne for lenge siden sa, tankene der fortsatt, men væremåten forsvinner. Du klarer å lære deg å leve med det, rett og slett. Det blir på en måte en bitteliten del av deg som alltid vil sitte der og iblant si noen slemme ting og være litt sånn, når det skjer negative ting i livet ditt. Men jeg tror ikke man vil bli 100% kvitt hele greia. Selvfølgelig, det finnes sikkert mennesker der ute som fullstendig uenige i det, og som har oppskriften. Men slik jeg ser det, så man lærer seg rett og slett til å leve med det. Man lærer seg til hva som triggere. Man lærer seg til hva man ikke kan gjøre, eller hva man ikke bør gjøre, fordi det vil trigge en sånn, ok, nå må jeg begynne å kontrollere mat i hodet ditt. For meg det for eksempel veldig mye fokus på mat, veldig kostplaner eller sånn, nå skal vi klarer ikke. Det å være på treningssenter nytter ikke for meg, og det rett og slett fordi jeg har noen traumer og noen vonde minner med et menneske, samme det, det en annen historie. Det en ting jeg ikke klarer, så treningssenter, det holder jeg meg rett og slett bare helt unna, for det nytter ikke for meg. Så du lærer deg til å finne de tingene som du må holde deg unna, og det blir
Det blir på en måte en del av livet, og det sitter her, men du klarer deg likevel. Det som er vanskeligst, eller det jeg synes er vanskeligst, er det å ikke gå den veien med en gang noe stormer. Fordi som sagt, i vanskelige perioder så hopper man dit med en gang. Den synes jeg er vanskeligst. Det er det som er den største utfordringen for meg nå, rett og slett å ikke løpe dit med en gang et eller annet skjer. Fordi, som kanskje noen av dere har skjønt, livet mitt de siste årene har ikke akkurat vært rolig. Det har ikke vært sånn smooth sailing og dans på roser og lilla skyer og greier. Det har vært et helvete, og det har skjedd veldig, veldig mye. Så i de verste periodene så har det vært vanskelig, og det er på en måte min største utfordring, men jeg føler nå at jeg har grei kontroll på det. Jeg aner ikke hva jeg veier. Jeg har ikke veid meg på... Jeg husker ikke sist jeg veide meg. Jo, sist jeg veide meg var på et legesenter, men da sto jeg motsatt vei, fordi jeg ikke vil se tallet. Det er en gigantisk trigger for meg. Jeg kan ikke vite hva jeg veier i det hele tatt, fordi da begynner tankene med en gang, og jeg begynner å sjekke BMI, som forresten bare er bullshit. Det er en ting jeg holder meg fullstendig unna. Gigantisk trigger. Og hva er vitsen? Det er et tall. Drit noe i det tallet. Det sier noe i forhold til hvor mye medisiner du skal ha, men bortsett fra det, dropp det. Bare, det er et tall. Med. Hvordan bli frisk? Jeg skulle så ønske at jeg hadde en oppskrift til dere, rett og slett en A til Å, sånn gjør du, da blir du frisk, da føler du deg bedre. Men det har jeg dessverre ikke. Jeg lærte meg etter hvert hva, hvorfor, hvem, bla bla bla. Jeg klarte på egen hånd, med kanskje litt hjelp, å se det underliggende problemet og begynne å jobbe med det. Men jeg mener absolutt at uten å ta tak i det problemet som ligger under, det som er roten til at du føler at du må ha kontroll, så du ignorerer det og ikke gjør noe med det, så kommer du ikke videre. Det er i hvert fall slik jeg ser det. Bortsett fra det, så vil jeg si at det å ha åpen kommunikasjon med de rundt deg er utrolig viktig. Men jeg vil også si at det er ikke alle du trenger å ha åpen kommunikasjon med. Det er ufattelig mange giftige mennesker i denne verden. Flere enn jeg trodde faktisk. Og det gjelder, og det er viktig, at du på en måte siler ut de menneskene som ikke vil deg godt. Fordi spesielt når du er i en periode hvor du har bestemt deg for at nok er nok og noen skal... Nå skal ting bli bedre, og nå skal jeg gå inn for å få et bedre liv. I den perioden er det ufattelig viktig hvem du omgir deg med. Det er ufattelig viktig hvem du deler ting med, fordi mennesker har en tendens til å si feil ting, og kanskje ikke være verdens beste støtte, og det er mye sjalusi og jævlig mennesker. Så vær litt kritisk, vær kresen på hvem du deler ting med, men ha en åpen kommunikasjon med de du virkelig stoler på, fordi det er triggere som du kan dele med andre. Jeg... har delt ting med familien min, hvor jeg bare, ikke si det, du kan ikke si det til meg, det nytter ikke, slutt med det. Og da tenker vi, ok, greit, men da gjør vi ikke det. For det er veldig mange ting som folk, for eksempel, godt eksempel, folk som sa til meg da jeg begynte å bli frisk, åh, du ser så flott ut nå! Ding, jeg har lagt meg, jeg har blitt feit. Jeg vet ikke hvorfor det er sånn, men jeg vet, det er en ting for mange. Og det er jo ikke vondt ment fra den personen som sier det, men... Fordi hodet ditt er sånn spiseforstyrrelseshodet, så er det sånn du tenker det, og sånn du tar det, og det er sånn det går inn på deg, og da er det viktig å si at, ikke si det, vær så snill, si heller, spør hvordan jeg har det, et eller annet. Men det er viktig at du tar din plass på jorden, holdt jeg på å si, tar plass og bestemmer deg for at det er lov å si fra til mennesker hvordan de skal behandle deg. Her har jeg en quote, og den er fra Dr. Phil, og jeg kan ikke fordra Dr. Phil, men han sier at man lærer mennesker hvordan de skal behandle deg, og det er absolutt kjempeviktig når du vil, skal, må, ønsker å komme deg ut av en spiseforstyrrelse. Så det var min rant, det var min forhåpentligvis hjelpsomme, lange, alt for lange video, jeg beklager, om spiseforstyrrelser, og jeg innser allerede nå at jeg må ha flere videoer. Jeg sliter med body dysmorphia, igjen kroppsdysmorfi. Jeg tror ikke det er et norsk ord. Vi burde google det. Vi googler det. Ifølge Google Translate så er body dysmorphia kroppsdysmorfi. Da går vi for det. Det er definitivt noe jeg sliter med, og noe jeg synes er veldig interessant, og noe jeg har lyst til å snakke mer om. Så som sagt, dette blir sikkert en introduksjonsvideo, min erfaring, mine tanker og følelser, og så håper jeg at dere tar kontakt hvis dere har spørsmål. Jeg håper vi får til en diskusjon, det gjør vi som regel alltid når jeg lager videoer. Snapchatten min er alltid full av bra mennesker som har noe å si etter videoene mine, og det synes jeg er kjempebra. Så snakkes vi snart, legg spørsmål der nede, og så... Ta kontakt hvis du trenger noen å snakke med. Jeg er her, jeg vet ikke om jeg kan være så veldig hjelpsom. Jeg skal prøve. Men hvis du føler at ting blir for vanskelig, og du trenger en liten prat, eller bare har lyst til å vente i vei. Bare skravle i vei, så ta gjerne kontakt på Snapchat. Jeg legger all informasjon der nede, og så snakkes vi snart. Ha det bra. I love you, but could you please go away? Ah, det er så gøy å lage video med en dyrehage.
gjør det 14 ganger vanskeligere. Ja, jeg er veldig glad i deg. Kan du gå over? Gå bort. Go away. Go away. Darling.